Ladies and gentlemen, welcome to Stavanger. Local time here is 8:05 in the evening. Please remain seated. Vær forsiktig når du åpner bagasjehyllen over dem, slik at artikler ikke faller ut. Passasjerer som skal reise videre må følge tegn på flyforbindelse. De må være ved avgangsporten til den neste flyreisen minst 30 minutter før den planlagte avgangstiden. Vi vil til slutt ønske dere alle en god reise videre, og vi takker for at vi valgte å fly med British Airways. Vi håper vi vil se dem igjen snart. Thanks very much. Doors to manual and cross trip, please. Har du fått sånn?